Hei alle sammen, velkommen til en ny episode av Kasper på kjøkkenet. I dag så tenker jeg å lage noe som heter flyende Jakob, som inneholder kylling, kremfløte, chilisaus, bacon, og så skal vi ha ris ved siden av dette her. Så la oss starte. Så det første jeg skal begynne med, det er å skjære kyllingen. Heldigvis så trenger ikke jeg å skjære veldig små biter, men du skal ha liksom mer firkant, ikke firkant, men litt større biter da. Så det jeg gjør da, er å skjære bort det som er ekkelt, altså det som er litt sånn fettete, det hvite, ekle greiene her, skjærer jeg bort, for det vil man ikke ha. Når du har skjært bort sånne ekle ting, så tar jeg egentlig bare og skjærer egentlig først sånne striper, og så pleier jeg bare å kjøre rett over. Så må jeg ta og rense, for da ser jeg hvor mye ekkelt det er. Det er veldig mye ekkelt på de her kyllingfiletene her. Og det er litt brusk og litt ekkelt, så man tar det bare av det. Og det er helt greit hvis de blir litt store, fordi jeg synes det er mye bedre å ha litt større kyllingbiter enn å ha veldig små. Så hvis du klarer å ta sånn middels terninger, så er det langt, langt, langt innenfor. Her har du en sånn ekkel del, den ville man ikke ha, for det var veldig mye ekle, ja, sener man kaller det. Den her ser jo litt grei ut, litt grann ting man tar. Prøv ikke å ta for mye, for da blir det veldig lite igjen av kyllingen da. Så må man ikke glemme å skru på ovnen, den skal stå på 225 grader, slik at når du er ferdig renset kylling og skjært det i biter, så er ovnen klar til egentlig å putte inn det du skal ha i ovnen da. På den delen her så har det veldig mye ekkelt, så det jeg pleier å gjøre da er å bare kjøre rundt, skjære litt sånn rundt den, prøve å få med det meste, men ikke alt for mye da. Da har man den siste kyllingfileten igjen. Den er faktisk ikke så ille på den her. Så det er jo positivt det. Så er det bare å skjære de siste strimmene jeg har delt opp nå. Så skal man gå over til å begynne å steke denne kyllingen her da. Så der, da er jeg ferdig skjært. Da skal jeg ta og steke det her i stekepanna. Nei, men da er det å ta litt smør da, på stekepanna, og den er jo satt på 9, så den er jo, da går det ganske fort. Så må vi finne stekespade. Og så er det bare å vente til at smøret smelter. Så i mellomtiden skal jeg drikke litt cola. Da har smøret begynt å smelte litt her. Da er det bare å legge på kyllingen der. Når det har begynt å småstekke her, så skal jeg ta og krydre dette her med grillkrydder. Jeg måtte ta og flytte litt på kamera, fordi jeg måtte inn i en sånn skap som er på siden her. Så er det egentlig bare å begynne å grille her med en, som jeg sa, eller krydder her, som det heter, med grillkrydder. Her tar jeg litt ekstra mye grillkrydder, fordi da gir det en ekstra god smak da, på denne her kyllingen her. Og det er veldig, veldig viktig at denne kyllingen her blir godt stekt, fordi spiser du rå kylling, så det er ikke bra for magen. Så er det veldig viktig at ettersom den platen står på 8-9, så skruer vi litt ned da, sånn at den ikke setter seg fast, og så må man sette opp et viske da. Nå ser det jo ut som at dette er ferdig, men det er det jo ikke. Det er den lurer deg, for det er fortsatt rått inne der. Så det er bare å la den steke til det blir litt mer gyllefarge da. Da er
selve kyllingen ferdig, så da skal man ta og legge det på en ildfast form. Slik, så er det bare å fordele det her så godt du klarer. Da har kjæresten delt opp med baconet, og nå skal vi lage sausen til denne her flyende Jakob. Det første man gjør er å helle opp i kremfløten, opp i kjøkkenmaskinen. Og så kjører vi i gang maskinen. Da skal man da kjøre rundt med maskinen slik at den kremen stivner litt grann, da. Og når den har fått en liten stivner litt, så er den ferdig. Da har den stivnet litt, så er det bare å putte opp i chilisausen. Men når det kommer til chilisaus, som ser slik ut, så skal man bruke da 1 dl chilisaus. Så er det bare å putte det oppi, ja, sammen med kremen, og så skal man da røre rundt litt luftig. Man skal ikke ta det for hardt, ta det liksom forsiktig når du rører rundt. Og så er det veldig viktig å få blandet ut alt av den chilisausen. Når du har da rørt og blandet godt rundt, så er det bare å ta denne kremen her over det stekte kyllingen. Så da bare tar du alt kremen opp i ildfaste formen, og så er det bare å smøre jevnt rundt da, slik at du får en fin dekke over kyllingene. Og så er det å putte det i ovnen, og i mellomtiden denne i ovnen og godgjøre seg, så skal man ta og steke bacon. Denne her skal stå i ovnen i 20 minutter, sånn cirka 20 minutter, og i mellomtiden så steker kjæresten min bacon. Og så skal vi gjøre klar og lage risen som skal kokes, som tar cirka 10 minutter ennå. Så er det bare å smøre med tålmodighet. Da har du fått en normal fin farge bacon, og du bestemmer helt selv hvordan du vil ha baconet, men slik kan den se ut, den her skal strøs over flyende Jakob. Da har den stått inne i ovnen i 20 minutter, og nå har den fått en fin saus, hva kan man kalle det, det ser så godt ut. Det man skal gjøre nå, det er å legge bacon over, og jeg er ikke så veldig glad i veldig stekt bacon, så jeg har laget en sånn bacon, ikke sant, den er nesten rå da. Men det er fordi jeg er glad i det da. Så jeg vet at det er mange av dere der ute som kanskje ikke synes det er bra, og det ikke er sunt, men det er jo jeg som lager mat, og det er sånn jeg lager mat, så er jo mange andre kokker ute i verden, så det er mye, mye, mye flinkere enn meg. Jeg bare sorterer bacon rundt omkring. Jeg glemte å avslutte i går, men jeg får gjøre det nå da. Jeg håper jeg likte denne episoden her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen. Kommenter nede i kommentarfeltet til neste forslag på hva jeg kan lage. Og hvis du ikke er abonnert, så gjør du det, for det kan bli en del av Linselus, og snakkes til en ny av Kasper på kjøkkenet. Ha det bra!